Jeg har tenkt til å studere sosiologi ett år, for jeg mener at jeg da vil ha et forsprang til Politihøgskolen. For jeg har da tenkt til å bli etterforsker i fremtiden. Hei, jeg skal begynne å studere internasjonale studier ved Universitetet i Oslo. Grunnen til at jeg valgte studiet var fordi jeg synes det var veldig spennende og interessant. Og jeg tenker at det er veldig spennende å se hvordan ulike land kommuniserer på tross av landegrensene. Og ja, jeg gleder meg virkelig. Jeg skal starte på bachelor i utviklingsstudier. Jeg visste ikke helt hva jeg hadde lyst til å bli når jeg søkte, så jeg velger mye ut ifra interesser, og at det er mange fag som jeg kan bruke senere, og mange muligheter til å ta videre studier og bygge på.